Jeg er veldig stolt av at NRK som den eneste kanalen i Norge faktisk tekster viktige direktesendte TV-programmer for hørselhemmede. Og for at dette skal være mulig, så sitter det altså spesialtrente direkte tekstere og tekster samtidig som folk prater. Det høres umulig ut, men det er noen altså som gjør det gjennom 777 på tekst-TV. Derfor så har jeg da bedt Morten og Odda fra lag A til å ta en liten samtale. Og så får vi se da om Janne er den personen som klarer å følge med når oppdraget er... Ja, Morten, går det noe bra på TV i helgen, eller? Ja, jeg synes det går fint. Jeg tenkte jeg skulle swipe innom kanalen TV2 og se hva som skjer på lørdagskvelden der. Hva skjer i tid-tida der, da? Nei, i tid-tida så er det vel God kveld, Norge, eller et eller annet kjendissladder da, med Dorte Skappel. Det høres spennende ut. Ja, det kan bli ordentlig, det. 14.30 går TV2 og hjelper deg med programleder Solveig Barstad. Det høres også ganske kult ut, da. Ja, men det kan være ordentlig å se på, men hun har blitt lei av det. Altså, det har blitt litt mye av henne. Ja, det er kakehjulene som går i 120 km i timen. Kakehjul går i et hakkende kjør. Ja. Jeg synes det er spesielt at folk liker det programmet ettersom det har gått på TV. Litt enig, men du vet at klokka 6 på TV Norge går Surviving Suburbia, amerikansk komiserie med Steve og Anne som besøker naboen Melissa etter å ha hørt nyheten at hun har blitt skilt. Steve får jo oppgaven å få den triste Melissa til å le, og senere dukker en oppdollet Melissa opp hjemme hos familien Patterson for å levere tilbake en salatbolle. Ja, da velger jeg heller prisen på senkveld, for det er bare å sette seg i lattesett og tappe seg lattebeltet, for jeg kommer til å knyte seg magre i grunnen. Spennende da, bare flekke over en følelse med lobobrød og sende på ketchup og... Med liten brygg her oppi. Åh, det høres ikke mest det. Jeg sender og ser på America's Funniest Home Videos og ser morsomme videoer av voksne barn og dyr i festlige spontane situasjoner. Åh, herregud, skal vi danse? Går jo på TV2 på senere på kvelden. Det er ikke akkurat underholdningsprogrammet, men filmen Skal vi danse? Det er veldig ordentlig. Et amerikansk komedie fra 1994. Advokaten John Clark vet at livet hans er nærmest perfekt. Han elsker sin vakre kone, han har skapt seg en veldig god karriere og adoptert to skjønne unge, men likevel arbeidet i en tid og med penninger et år. Familien er det som regel for Lureman, og så er det Richard Gere som spiller. Jeg vet ikke, jeg vet ikke. Jeg prøvde, og du skriver veldig fort. Tusen takk til Laga, og ikke minst tusen takk til Anna. Dette var jo imponerende. Gi en stor applaus.